Ja, kjære landsmøte, gratulerer med samlingen. Det viktig at dere samles, og jeg har lyst til å takke for det engasjementet dere har som organisasjon og som enkeltpersoner, og for at dere gode vaktbikker på vegne av de som sliter med hørselen. Det viktig at dere der, det viktigere at dere minner oss på det, og vi tar det på alvor. I familie- og kulturkomiteen har vi i det siste arbeidet veldig mye med at også hørselshemmede skal få ta del på alle plattformer med den formidling som skjer, og at det da må legges til rette for det med de hjelpemidler som nå finnes, og de begynner det å bli mange av. Ha et godt landsmøte.